Velkommen til denne filmen innenfor samfunnsøkonomi mikro. Vi skal nå se på hvordan vi løser konsumentoverskudd, produsentoverskudd og samfunnsøkonomisk overskudd under fullkommen konkurranse på generell måte. Når tilbud og etterspørsel er på prisfall. Anta at forutsetningen for fullkommen konkurranse er tilfredsstilt. Det kan du se i en video som er en del av markedsklarering under fullkommen konkurranse som du finner på min YouTube-side. Du finner også hvordan man kan finne pris og mengde i videoer på min YouTube-side. I tillegg så antar vi at både tilbuds- og etterspørselsfunksjonen er linær. Og etterspørsel på prisform kan da være gitt som P er lik A minus B X oppi det. Og eksempelet som er brukt når vi finner pris og mengde er da med prisen lik 80 minus 2 X D. Det betyr at A er 80 og B er 2. Tilbudsfunksjon kan da skrives som P er lik C pluss DXS. Og i det eksempelet som viser med der vi finner pris og mengde, da er da prisen, eller tilbudsfunksjonen på prisform, som P er lik minus 10 pluss XS, som betyr at C er lik minus 10, og D er lik 1. Her visste vi da at vi finner at mengden er lik A minus C delt på B pluss D, eller at X da er lik 80 minus minus 10, som er da 90, delt på 2 pluss 1, som er 3, og det blir da lik 30. Mens vi fant at prisen var lik AD pluss BC delt på B pluss D, eller 80 gang 1, som er 80, pluss 2 gang minus 10, som er minus 20, delt på 2, pluss 1, og det er lik 20. Og da fant vi at prisen er da her, lik 20, mengden er lik 30, og skjæringspunktet her oppe er A, som er 80, skjæringspunktet her nede er C, som er minus 10. Nå skal vi finne konsumentoverskudd og produsentoverskudd og samfunnsøkonomisk overskudd, og som dere vet fra tidligere så er konsumentoverskuddet er den blå trekanten her. Altså, skal man regne det, så blir det jo 80 minus 20 ganger 30, delt på 2 siden det er en trekant. Mens produsentoverskuddet er den oransje trekanten her, så vil det da bli 20 minus minus 10, som det er 30, ganger med 30 og delt på 2 siden det er en trekant. Nå skal vi løse det på generell form, og da blir jo formen for konsumentoverskudd blir jo da A minus AD pluss BC delt på B pluss D, ganger med mengden som er A minus C ganger med B pluss D, og så deler vi det på 2. Altså konsumentoverskuddet kan vi skrive sånn som det her da. Skjæringen med y-aksen, etterspørselens skjæring av y-aksen som er A, minus prisen, multiplisert med mengden, og delt på 2 siden det er en trekant. Når vi regner, kan vi først multiplisere med 2, får vi bort totalet der. Og så ser vi at vi skal multiplisere de her med hverandre. Da får vi at det der blir jo bare, kan vi bare oppe i andre, her så nevnen kan vi oppe i andre. Det er teller ganger teller, og nevne ganger nevner. Og så kan vi sette B utenfor her, og da ser vi at det her er da andre kvadratsetning. Sånn at vi kan skrive det her som A minus C oppi de andre, det som står parentesen her. Og så kan vi dele på 2 igjen, så da får vi at konsumentoverskuddet er lik B ganger A minus C oppi de andre, delt på 2 ganger B pluss D oppi de andre. Setter vi inn tallene, så får vi at 2 ganger med 80 minus minus 10 oppe i de andre, delt på 2 ganger 2 pluss 1 oppe i de andre, som da er 16.200 delt på 18, som er 900. Produsentoverskuddet er da prisen minus skjæringspunktet til tilbudskurven med y-aksen som er C, multiplisert med mengden, delt på 2.
Og så her kan vi jo bare gange med 2, så får vi bort nevneren der. Og så multipliserer vi teller med teller og nevner med nevner. Og så her ser vi at det her er jo da andre kvadratsetning. Så den der kan vi skrive som produsentoverskuddet, lik D gange A minus C oppe de andre, delt på 2 gange B pluss D oppe de andre. Og hvis vi setter inn tallene, så får vi at produsentoverskuddet er da lik 1 gange 80 minus minus 10 oppe de andre, delt på 2 gange 2 pluss 1 oppe de andre, som er da er lik 8100 delt på 18, som er lik 450. En annen ting vi ser, det er jo at det som står her, A minus C delt på B pluss D, det er jo lik mengden. Sånn at begge de her kan vi skrive da som B ganger mengden i andre delt på 2, konsumentoverskuddet er lik B ganger mengden i andre delt på 2, og produsentoverskuddet er lik D ganger mengden i andre delt på 2. Så dersom vi har optimal mengde i markedsformen fullkommen konkurranse, så kan vi bare bruke den her og den her formen til å finne produsent- og konsumentoverskudd. Samfunnsøkonomisk overskudd er jo da lik konsumentoverskudd pluss produsentoverskudd. Altså B ganger A minus C oppe de andre delt på 2 ganger B pluss D oppe de andre pluss D ganger A minus C oppe de andre delt på 2 ganger B pluss D oppe de andre. Her ser vi at her har vi felles nevner, og det skal vi også ha når det er snakk om å plusse to brøker. Sånn at da ser vi at her kan vi jo bare ta B og D, for A minus C oppe de andre er jo likt, så da har vi B pluss D ganger A minus C oppe de andre. Og da ser vi at den her går jo da mot totalet. Så vi kan da skrive at samfunnsøkonomisk overskudd er lik A minus C i andre delt på 2 ganger B pluss D. Setter vi da tallene inn for det, så ser vi at samfunnsøkonomisk overskudd er da 80 minus minus 10 oppe de andre, som er 90 i andre, delt på 2 ganger 2 pluss 1, som er da lik 8100 delt på 6, som er da lik 1350. Som jo selvfølgelig da skal være lik 900 pluss 450. Også her kan vi jo da si at ok, det der er jo lik mengden A minus C delt på B pluss D. Og dersom vi har da mengden, så kan vi da skrive at samfunnsøkonomisk overskudd er lik B pluss D ganger X i andre delt på 2, som selvfølgelig også skal bli lik 1350. Takk for oppmerksomheten, og husk å trykke på abonner og like dersom du ikke har gjort det her allerede.